Jeg tror det viktigste med lederskap, egentlig generelt, det jo menneskedimensjonen av det, å bygge sterke team som jobber mot et felles mål. Det gjelder i næringslivet, og det gjelder i idretten. Og det gjelder kanskje spesielt for arrangement. Og da du tilbake til det å ha en tydelig visjon eller mål for det du driver med, som deles av hele gruppen, sånn at man jobber mot noe som felles. Og det var jobba vi veldig hardt med i ungdoms-OL, og var kanskje noe av det som vi fikk til i aller størst grad. Så det å ha en klar visjon, det tror jeg det aller viktigste. For meg så ligger det å ha et ganske klart mål eller grunnlag, menneskesyn på hva du ønsker å oppnå, hvordan du ønsker å være mot mennesker, hvordan du ønsker å bygge en organisasjon, og så ta konsekvente valg i henhold til det verdigrunnlaget du har. En av de viktige verdiene som jeg har i mitt lederskap jo dette her med tillit og nettopp troen på det gode i mennesket, at mennesket i utgangspunktet ønsker å gjøre en god jobb, ønsker å skape noe sammen, og da det min jobb som leder å være en tilrettelegger for at de får til det. Og der må jeg da vise nettopp med å gi tillit, gi ansvar, gi frihet, sånn at medarbeiderne får muligheten til å gjøre det. Det for meg verdibasert ledelse i praksis, så, og ikke minst det å se mennesket. Med de nærmeste så handler det egentlig veldig mye om å gi de myndighet og makt til å utføre den jobben de skal gjøre. Jeg har ikke sjans til å vite alt som foregår, og det handler om å fordele myndighet og makt nedover organisasjonen. Organisasjonskulturen nå altså lederskap dreier seg i stor grad om å ta vare på de folka rundt deg. Gi de smil, gi de klemmer og i hele tatt holde moralen oppe. Folk slitne, og det handler om å bli sett. Vi vokste jo veldig, veldig mye, og for å få til det så det et par grunnsteiner som på plass. For det første så tror jeg veldig sterkt på det med tillitsbasert ledelse. Du må på en måte gi linja så mye tillit. Du kan ikke, når du vokser så fort, drive et detaljstyrende lederskap hvor ledelsen som har vært i prosjektet lenge skal finne løsningen. De må diktere retningen, og så må du gi de ulike teamene ute på arena eller de funksjonene ansvaret, myndighet og tillit til selv å finne den eksakte løsningen. Det tror jeg primært det aller, aller viktigste. Men som jeg sa da må du jo ha et felles på en måte rammeverk eller felles retning, målsetning for hvor du skal. Og det var det som var det viktigste for oss da, å få proklamert det ut, få den holdningen, den kulturen, den visjonen, det vi sto for ut. Og måten å gjøre det på rett og slett ved å walk the talk og virkelig snakke om det, i tillegg til å selv leve de verdiene og den visjonen. Så vi gjentok det og gjentok det og gjentok det og gjentok det til det kjedsommelige. Og jeg husker jo da vi kom opp til åpningsseremonien, jeg gikk over Lysgårdsbakken kom inn og så en frivillig i grønne bukser og blå jakke som sto der og viste folk mot venstre, for de skulle til venstre ved hennes post. Da gikk jeg bort til henne og spurte hva hun gjorde, og jeg hadde jo på mange måter forventet at jeg skulle få et svar som jeg viser folk til venstre der de skal gå. Men jeg fikk svaret liksom, jeg her og sprenger grenser og skaper morgendagene. Og da, det var liksom litt av en opplevelse. Når vi begynte arbeidet med ungdoms-OL, så var jeg veldig opptatt av at nå må vi få et budsjett på plass, og vi må få ruteplaner for buss, og vi må vite hvor mange som skal fra A til B, og det var liksom det jeg ønsket å begynne å jobbe med.
Men vi hadde et styre og en styreleder, Siri Hatlen, som sa at det har vi god nok tid til. Nå må vi finne ut hvorfor vi skal gjøre dette her. Hva det som skal motivere oss? Hva det vi skal etterlate oss? Og trakk oss på en måte inn I denne visjonsprosessen, som jeg må si jeg I starten var sånn passelig motivert for. Og det var kanskje min største lærdom mellom, gjennom hele prosessen, at jeg gikk fra å være litt sånn passelig interessert og motivert I det, til å bli kanskje den som tok det nærmest I mitt bryst, og som jobbet hardest med på en måte å få det ut I hele organisasjonen, og som nå I etterkant sier at det var selve suksesskriterien bak arrangementet. Så man kan lære, og det var en av de tingene jeg lærte, og kanskje det som jeg utviklet meg mest på, har tatt med meg videre I andre jobber. Så det ikke like lett å plante en felles visjon og mål I en bedrift, hvor på en måte det hvor du har en lang historikk. Du veldig heldig når du får lov til å jobbe med et arrangement der du bygger en organisasjon mer eller mindre fra scratch, for at da har du ingen på en måte, legacy eller historikk som du drar med deg inn I det arbeidet. Det mye vanskeligere i en eksisterende bedrift. Ikke umulig, men det krever kanskje enda større grad av arbeid. Det lettere å implementere da, I et prosjekt eller arrangement som du bygger fra scratch.